hadde jo kibbe på Ekne I Levanger kommune, det jo cirka 7 mil nord for Trondheim. Og du har kibbe på en gård der vi driver med smågrisproduksjon og kornproduksjon. Og vi har en del egen jord og en del leiejord. Og nå er det en fin dag I mai, og vi holder på både å såre og gjøre klart såland med en Hors GX43. Så det våren det går I om dagen nå, for nå det vært det? Ja, nå det minst mulig grishus og mest mulig ut. ja. Fortell litt det arealer dere dyrker og hva dere dyrker på de arealene. Nei, vi har korn på en 1300 mål skikkelig. Og så ja, litt rann gras og beite. Og det, på det arealet så har vi mest bygg og så har vi en del kveit. Og der konje, det prøver vi å få bra, for det bruker vi selv til egne griser, det meste da. Det noe høstsådd, eller alt vårsådd her? Ja, det ganske mye vanlig med høstkveit I området, og det bruker vi å ha hvert år. Og det skjer rundt til å ha overvintret fint I år. Hva strategien for etableringen av kornet? Nei, det må nå bare også få sådde til rett tid og ha et godt såbed. Og vi tromler det ikke, og da det ikke så mye annet å gjøre enn å se hvordan det går. Men noen ganger gjødsler vi en del på det, vi har gjort litt begge deler. Men som oftest så får vi en grei overvintring. Ja, normalt går det bra. Og jordarbeidingen? Ja, da kjører vi nå en Hors GX-ferri. En eller to ganger. Og vi varierer litt, så vi kjører jo en gang med hors og en gang med vanlig kulturhorv, som slephorv, over. Det kan jo fungere godt. Det varierer litt, så det løst og fint og smuldrer fint, så vi jo påvirker slett og fint såbed med og en gang med kulturhorv, slephorv, over. Høstharving eller vårharving eller? Ja, det gjør vi I begge deler. I fjor ble det så sent og bløtt at vi fikk noe ikke varme høst så mye på høsten som vi ville. Så derfor så legger det igjen mye I sløvbåker nå til I år. Og vi driver jo å prøve nye ting hele tiden. Og vi vet ikke hva som best som vi har holdt på med den der kultiveringen nå, det var tredje året. Så vi enda under opplæring, og det tror jeg vi blir mange år enda. Men jeg tror at det går an å gjøre det på flere måter. Men plogen han har fått det svært rolig, så han har ikke vært ute I år enda. Og det skal ganske mye det, tror jeg, før vi går tilbake til den vanlige pløying igjen, fordi at det tar for lang tid. Og jeg tror kanskje at jorda har det bedre med å slippe det der fullstendige omveltningen. Og jeg tror også kanskje at det mange fordeler med at overvintre som støvbåker og uten å være og kjøre noen ting om høsten også, men så vi prøver begge deler. Beskriv litt jordsmonn og hvilke jordtyper dere har oppe? Ja, vi har morene jord og mye lett leire, litt sand og litt myr og litt av det meste. Men egentlig mest det lett leirejord. Og når det gjelder jordarbeiding så tenker jeg det at jeg synes jeg allerede at vi ser en positiv effekt og at vi har sluttet å pløy. Og jeg mener også det at vi får en mer sånn aggregatstruktur I jorda og at vi finner mer marsk. Og begge deler vel positivt. Og det skal ganske mye til at vi går tilbake og begynner å pløy igjen. Vi får jo da naturligvis litt mer utfordring med ugras, men det ser nå ut til å være håndterbart. Det jo spesielt kveke da, som eller eksing som vi sier I Trøndelag, som da plagsom, men det håndterbart. Dere har god tilgang på husdyrgjødsel, kjører dere det på hele arealet, eller? Nei, ikke, helve kanskje. Eller, ja, cirka. Det blir mye arbeid hvis vi skal legge slanger over alt hvert år, så det varierer litt hvor det blir husdyrgjødsel. Etter at Harva har vært ute på da, så det en såmaskin som heter Multi. Hva bakgrunnen for det valget? Ja, det var fordi at når jeg fikk se den maskinen, så tenkte jeg at dette var vel sånn som jeg kanskje ønsket at det skulle være. Og jeg tenkte at dette ville jeg prøve. Jeg så jeg vel første gang igjen på agroteknikk for mange år siden. Og så var jeg plutselig til salgs på Verdalen og forhandlet der, og da var det fort gjort. Den har vi nå kjørt I snart 7000 mål, og den jeg godt fornøyd med.
har nesten ikke byttet flitedeler på den, det bare sånn småtteri. Og den har jo det individuelle labopenget som gjør at det sår jamn djupten selv om at såbeddet ikke helt slett. Og jeg synes jeg har god evne til å holde sådjupene rett. Selv om at det varierende hardhet på jorda, for det vil jo være med den jordarten vi har. Så den, ja, den jeg godt fornøyd med. Kjører med sloddeplanke foran nå, bruker den kanskje aktivt? Ja, den bruker jeg stort sett hele tiden. Vi får jo et litt glattere såbett, og den kan jo knuse en del klump. Og med den der mellompakkeren og tvillinga på traktoren, så er det ikke så farlig om det noen klumper for etter du har sådd, så bruker det å se bra ut. Så du vil gjerne at det nesten skal være litt rufsete såbett? Før du kommer med såmaskinen? Ja, jeg synes det helt greit, ja. Jeg tror ikke vi trenger å håpe å ha det helt pinsmudret før den kommer, nei. For maskinen får jo både gjødsla og ponnen ned til rett djupen uansett. Og det er kraftig klumpknusing og sletting under såret. Maskinen har jo mulighet til å så direkte. Har du prøvd eller har du noen erfaring knyttet til det? Ja, det har så vidt prøvd det. Og jeg har prøvd å så direkte både i plognad og i stubbåker. Og maskinen klarer det, men i stubbe i plognaden så synes jeg det ble litt gropt. Litt for uslett. Og så hvis den skal så rett i støvbåkeren, så er det nødt til å ha god kontroll på ugraset først. Så det er et forsøk som jeg kommer til å gjenta. Men jeg kan si at den åkeren jeg prøvde på først, den var ikke noe spesielt tydelig med. Men det tror jeg at det er godt håp for å få til bra egentlig. Så det er noen ting som jeg tror kan komme. Når du kjører her i bearbeidet jord, da, hvordan regulerer du med labbtrykk? Nei, da kjører jeg forholdsvis lite labbtrykk. Det er jo hydraulisk regulert på den. Og det er ingen problem å få fondet ned i hvert fall. Uansett hvor hardt det er, så går det ned. Men det er jo ikke ønskelig å ha det hardt, så det er egentlig sjelden at jeg kjører med høyt labbtrykk. Både gjødsel og såkorn blir plassert med samme labben, men hvilke mengder er det du kjører på? Hvilke erfaringer har du knyttet til konseptet? Ja, jeg synes at vi har gode erfaringer med det. Jeg har aldri sett noe sviskader eller noe problem med det. Og da bruker vi noe sånn normalt kanskje rundt 50 kilo gjødsel, der det ikke er hatt på grisskit først. Litt mindre naturligvis det er det grisskitt. Ja. Og hva er det som skal til for å få en god avling i slutten av året på veiten? Ja, si det. Jeg vet ikke om jeg har funnet den oppskriften helt ennå. Men i hvert fall når vi ser på de siste tre vekstsesongene, så kan vi trygt være enige om at det er ingen av dem som har vært normal. Så 19 var jo et særs godt kornår i Trøndelag. Men både 18 og 20, det var langt under middels for de fleste. Og hva er jorda kan avle i et godt år? Ja, sier det. Det går sikkert da. Nå kom langt oppover 8000 kilo på de beste områdene en og annen gangen. Men det er nok ikke det som er normalt. Så i snitt, hva er det du er fornøyd med? Nei, hva er jeg fornøyd med det? Det vet ikke jeg, men har jeg 600-700 kilo med høstkvet, så synes jeg da har det gått bra. Litt tilbake til den kultivatoren, hva var bakgrunnen, eller når du ønsket å parkere plogen, hva var det dere så etter da? Vi så det noe etter noe som vi trodde var brukbart, så det sto vel egentlig mellom Vederstad Swift og den korsen. Da fikk jeg noe lyst til å prøve den der korsen med der gåsfotene. Synes det så interessant ut. Og maskinen virket solid, og det tror jeg vi har rett i, for at det er lite problemer med at vi kjører Sundtjelfer. Så nå har vi kjørt ganske mye med den, og vi har skiftet
vengene på gåsbotene nå til I går. Det egentlig det første vi har byttet av slitedeler. Spissene de bare enda med det harde belegget frem på. Vi har byttet et par stykker kanskje. Hvor mye areal har den gått da? Nei. Vi har det I lag med noen naboer, så den har vel sikkert fyrt over en 1800 mål noen ganger nå. Per sesong? Per sesong, ja. Så slitestyrken, den verske, helt greia. Og vi kan jo tenke på hvor mange kilo blodgdeler vi ville ha slitt ut på den tida. Det ville ha vært I noen ting det også. Kjører dere med vingene konsekvent, eller tar dere noen gang av, eller? Ja, vi har bestandig hatt vengene på. Vi har, maskinen kom, så sto vengene I øverste posisjon. Og når vi sett på nye nå I går, så prøvde vi å sette dem på nederste posisjon. Vi har jo ikke så mye erfaring med det, men jeg synes det ser ut som det går godt å ha dem på nederste, for da blir ikke spissen så mye leger I vengene, så jeg tror vi får et såbed som litt, litt mer jamt I botten. Og så nevnte vi at du regulerer litt på arbeidsdybden. Ja. Vi prøver forskjellige ting, men vi har nok ikke begynt noe sånn fast oppskrift enda. Så jeg kan ikke si at vi gjør det sånn og sånn enda. Akkurat her vi står nå, så kjører vi på 11 cm målet. Og da var det vel gjort noe lignende på høsten og på delen av arealet. Når du sier at du ønsker å harve på 11, ja. Blir det 11 overalt? Ja, da blir det stort sett 11 cm som vi har stilt inn på. Best at vi unntaket, hvis vi kjører over en sånn knekk, da blir det litt djupere, fordi at det jo dybdehjul både fram og bak. Og så blir det motsatt hvis vi kjører ned I en sånn bekk som gjendagt, så vi får en sånn skarp dølp. Da blir det jo litt grunnere, helt I botten der. Og hvis vi har en sånn dal, så kan vi jo kjøre den langs en gang. Da blir det jo greit. Men på slettet så holder den jevn dybde. Ja, det inntrykket at det går bra å holde dybden av. Og måten vi måler det på, det jo at vi måler avstand fra rammer og så ned til spissen før vi begynner. Og så måler vi bare fra rammer og ned til jorda, så får vi jo en differanse der. Du sier jo at dere stadig tester og forsker på ting, og du interessert I å prøve noe nytt hele tiden. Ja, det noe bestandig interessant det. Og en kan jo ikke alt. Og det plogen har jo vært brukt der I umiddelige tida, og nå jo den tid ut. Så at vi har noen ting å lære på det med jordbruk uten plog, det noe helt sikkert. Så hva vi om 20 år, det ikke godt å måtte. Men jeg ganske sikker på at vi ikke pløyer. Hvor det du søker rådgivning eller tips og inspirasjon? Ja, det blir noe kollega og fagblad, egne erfaringer, selgere, det det jeg på. Men nå vi jo kommet til 11. mai, hvordan ligger dere an med vårene? Ja, vi legger det ganske normalt an, så jeg tenker at det blir noe bra ferdig til 17. Så nå det greit, og det tror jeg. Vi legger an til å greie det. Året jo forskjellig. I fjor var vi ferdig 4. juni med siste åkeren. Da var det hoppløst bedre, men nå det litt motsatt. Nå det bra. Vi får håpe det fortsetter. Lykke til! Ja, takk!